Hei, jeg er Tor. Dette er Skogfar. I dag skal jeg henge opp køya mi, så jeg får vist hvordan jeg henger opp og hva slags utstyr jeg bruker på sommerturer. Så nå skal du bare se. Få på deg støvla, vi tråkker ned noen mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja. Bli med han Skogfar. Det jeg har med meg, det er en underquilt og en toppquilt. Det er pakket ned i en Alta pakkpose. Jeg synes den er fin, den pakkposen. Den tåler en del juling. Så den bruker jeg når jeg skal pakke ned underquilt og toppquilt. Og så er det hengekøya mi og oppheng. Det har jeg inni den her. Det er en køye fra Dovrefjell. Og opphenget det er hva er det for noe? Whoopieslings. Ja, Amstil. Det får du se når jeg henger opp da. Når det er dårlig vær, så bruker jeg, eller muligheter for dårlig vær, da bruker jeg en tarp fra Eno, som er en house tarp. Det som er med den er at den har både taket på den siden og på kortsidene. Så har jeg med meg en pose med plugger for å få satt fast tarpen. Tarp skal jeg ikke henge opp i dag, men jeg skal henge opp køya mi. I tillegg så pleier jeg å ha med myggnetting, sånn at jeg slipper unna mygg og føler meg litt mer trygg på innsida av myggnettingen. Myggnetting skal jeg heller ikke henge opp i dag. Jeg har vel laget noen filmer om akkurat tarpen og hengekøye, så den er det bare å klikke seg inn på. Jeg legger en link i forklaringen under. Jeg begynner å henge opp køya, så nå skal vi se hvordan det er. I køya så har jeg stappet en liten pose med opphenget mitt. Det er jo det som går rundt treet og fester seg til køya, sånn at jeg slipper å ligge på bakken. Og så er det selve køya her. Det jeg begynner med er å finne 2 trær. Det er ikke så vanskelig i en skog, men noen ganger så er det litt tuklete å finne hvor langt de skal være mellom hverandre. Så jeg pleier å gjøre sånn som det her. Jeg finner et tre. Så at hvis jeg kan gå en 4-5 skritt mellom trærne, så er det plass til køya. Så da skal jeg henge opp med disse her. Folk lurer på hvor store trær man kan henge køya si i. Jeg føler det som at så lenge treet er større enn låret mitt, så er det greit. Det bør jo være ikke så mye svikt. Så er det greit å se litt opp i trærne og se om det henger noe døde greiner som muligens kommer og besøker deg i løpet av natta. Så da slipper vi unna det. Så det jeg bruker da, med å henge opp ting, er en sånn tråd som det her. Da er det en litt brei webbing, som det heter det. Og så har jeg bare hekta på en sånn D-loop av noe slag. Så dette skal gå rundt treet da, for å unngå å klemme barken for hardt. Og så har jeg bare festet det med en knute i andre enden da. Så den selve saken som henger i køya kan henge fast i den. Så da bare tar jeg den her rundt treet. Og hvor høyt? Jeg pleier å ta den opp så høyt som det her, sånn at jeg har hektinga over hodet.
Da har jeg funnet ut at det pleier som regel å hjelpe meg til å ikke ligge i bakken. Så jeg gjør det samme på andre siden. Så tar jeg køya mi, og der har jeg litt amstil der også, som jeg kan feste i denne kroken her. Kroken der. Hekter den fast der. Og så går jeg bare over til andre siden, og så hekter den fast på andre siden. Så kan vi jo teste om man kan sitte inn. Denne ble veldig lav, så den her må jeg ta og stramme opp litt. Få den litt høyere opp. Så det som er kjekt da, med denne måten her, er at nå trenger jeg ikke å ta av køya. Nå bare kan jeg enten svøpe den et par ganger rundt treet her oppe. Eller så kan jeg knyte en knute til på toggelen. Så det ser ut til at jeg bør det. Sånn. Så hekter vi bare den på. Sånn. Skal vi se da. Det blir bedre å sitte inn nå. Nå er det perfekt. Nå er den helt perfekt. For nå kan jeg sitte og ta på meg skoa uten å måtte bøye meg for mye. Dere kanskje kan se at jeg har en tråd fra den ene enden av køya til den andre enden. Det kalles en ridgeline, eller en mønesnor. Og det er jo for at køya skal være, den skal være stram, og denne skal være slapp. Sånn at jeg kan ligge litt diagonalt. Og hvorfor diagonalt? Det skal jeg vise. Men først henger jeg opp underquilt. Oppi den her da, så har jeg underquilt og toppquilt. Og hvis du har lyst til å bruke et liggeunderlag, vær så god. Hvis du har lyst til å bruke 3 liggeunderlag og en, hva er det for noe? Reinsdyrskinn og alt mulig rart, ja, vær så god, kjør på. Jeg viser bare hva jeg gjør. Så oppi her da, så har jeg en toppkvilt. Den skal oppi der. Og så har jeg en underquilt. Heng opp underquilt. Sånn. Da har jeg fått på plass underquilten. Og som dere ser så skal den henge under køya. Og akkurat slakk nok til at når jeg setter meg ned i den, så kommer jeg helt inntil. Men jeg skal ikke klemme den flat da. Det er jo det som er litt mer fiklete med en underquilt kontra et liggeunderlag. Liggeunderlag ligger det oppå, mens underquilten skal henge under. Som du ser her, så har jeg hengt fast køya i en sånn krok.
Der er også hengt fast underkvilten, som da går under hele køya. Og opp på andre siden. Den andre kroken. Det funker for meg. Toppkvilten er egentlig bare en slags pose med et rom for føttene her, som du bare legger deg oppi, og så drar den bare over deg. Så kan du også i tillegg bare kneppe den sammen her oppe ved hodet, og strype den igjen her, så får du mindre luft i hodet. Så det er fint. Så skal jeg prøve å vise deg hvordan jeg legger meg i den køya. Så skal jeg prøve å vise dere hvordan jeg legger meg i køya. Litt tuklete på egen hånd, men vi prøver. Da legger jeg meg i køya. Da legger jeg meg den veien her da, for eksempel. Sånn at jeg får beina ut på ene siden. Men ikke utenfor da. Så tar jeg underkvilten, så bare legger den over føttene. Sånn. Og så legger jeg meg skakt, eller diagonalt. Og tar jeg tak i underkvilten på denne siden. Og så underkvilten på denne siden. Og drar den over skulderen. Da ligger jeg veldig rett med ryggen. Ikke noen banan. Og det er på grunn av den der kjæringa med staven. Kjæringa med staven. Ja. I så fall det er denne ridgelinen, eller mønesnora, som hjelper meg å få til den saggen, så jeg kan ligge diagonalt. Og så for å ta på meg pose, toppkvilten, det er bare å ta og finne bunnen på kvilten. Fotboksen, som det heter. Putter man bare beina inn i den. Tar man den over hodet og skuldrene. Der er man i seng. Helt fantastisk. Så man kan gjøre det samme med en sovepose også. Det er ikke noe stress. Bare man tar soveposen på en måte med glidelåsen ned, da, at man ikke drar inn glidelåsen. Man kan også jukle seg inn i en sovepose, men dere som har prøvd det, vet jo at det er litt tuklete. Men ja. Ja, dette er toppkvilten, og den her er helt fantastisk god varm. Det er hva for noe? Ghost Pepper fra Loco Libre. Ja. Opp og stå. Opp og stå. Da har jeg fått vist deg mitt oppsett på sommerturer. Bortsatt at jeg ikke har vist myggnetting og tarp. Men hvis det er et ønske om det, så er det bare å si fra, og så kan jeg gjerne gjøre det også. Så da er det bare å få på seg skoene, og så pakker det ned igjen. Kjekt å kunne sitte i køya og ta på seg på beina. Altså. Gamle kroppen min tåler ikke mer enn høyst nødvendig. Sånn er livet. Og hvis du synes dette her var ålreit, så er det bare å gjerne slenge en tommel opp på dette her, kommentere under og fortell om du lærte noe nytt. Og så hvis du har lyst til å se myggnetting og tak, så si gjerne ifra. Men jeg har laget noen videoer av det før, som jeg har lagt i kommentaren under. Og jeg blir kjempeglad hvis du abonnerer, hvis du ikke er abonnent fra før. For da ser jeg i hvert fall at dere trives med dette her, og hva jeg lager. Men hvis det er noe dere lurer på, så er det bare koselig å skrive til meg. Jeg svarer som regel ganske kjapt på meldinger på Facebook. Og så svarer jeg på absolutt alle meldingene som kommer på videoene. At dere har giddet å skrive noe,
utrolig hyggelig for meg, og da skriver jeg gjerne noe tilbake. Men da pakker jeg sammen, og så ses vi rundt neste hjørne. Få på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med hans skogfar.